Oi, det var et ganske høyt nys. I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be tagging off a tourniquet. When I burn them and I hit them in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about. Hei, og velkommen til Daniel Simen, og i dag skal vi spille CSGO! Endelig! Det, vi har faktisk spilt CSGO en gang på kanalen før, men nå skal vi gjøre det igjen! Og vi har med Robin og en som heter Kolav, han har en YouTube-kanal. Jeg kan legge den i beskrivelsen, han har ikke lagt ut video på 100 år. Så, ja. Og i dag er det deathmatch. Men ja, det er Aim, Texture, Canyon, Big 1, 2, 3. Det er den, eller det er mappet vi skal spille på. Og så er det permissions, det er privat match. Og så, ja, der starter den i hvert fall. Så vi skal spille mot en del personer. Ja. Det, skal vi det? Ja. Ja, det blir gøy. Jeg har spilt CSGO en del mye mer enn Daniel. Nei. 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 Ikke brolig, det er vettet der. Jo, jeg har det. Jeg har spilt mer enn Daniel. Og weapons are free and selectable for a time after spawning. Don't forget. Jeg fikk det før da. Annen fan fikk jeg da. In it lazing world. Instant random respawn. Der starter retrieving game data. Nei, hvilket lag skal jeg være med på, Robin? Jeg tar teamet meg. Hvilket team? Det er litt vanskelig. Esk. CT, counter terrorist. Ja, da tar vi counter terrorist. Hva for meg, Daniel? AVP, er det her AVP? Olav, join Vars. Så er det Dasi mot den her konsulten. Jeg har gjort det. Faen. Nei, du skal ikke joine Dasi, jeg mener join Vars, ja. Olav, join Vars. Hvor er det flott da? Gutta. Ja. Så jeg skal ikke ha. Hvorfor gjorde det? Daniel, det er AVP-map! Åja! AVP. Du må jo si det da. AVP. Det er AVP på den mappen her. Ja, AVP er det våpenet vi kommer til å bruke. Nå må jeg finne hvor... Jeg så Daniel et sted. Men hvor er folka henne? Nei, det er det du må leite etter da. Nei! Og så falt den ned. Jeg falt ned i det der vanngreiene. Ja, gå til vannet, Olav! Gå til vannet! Nå er jeg på utsiden, nå er jeg oppe. Tenk å se på pingen min da, Rom. Å herlet, 800 ping! Men, hvor... Dere... Det var Daniel. Ja. Bare drep meg, jeg er godt alle på vei på meg. Nei! Der drepte Robin, vet du. What? Oi. Nå har jeg ikke AVP lenger. Nei. Da må dere kjøpe på nytt. Ja, men det får vi ikke til. Vi får ikke kjøpt. Trykk på B, og så kjøp AVP. Ja, men det funker ikke, Robin. Da, vi får ikke hørt det. Dere rører på... Hør nå, gutta. Dere skal ikke røre med en gang dere har blitt drept. Og spåner, så skal dere ikke røre på dere. Da skal dere trykke på B. Ja, det har vi gjort. Ja, dere har gjort noe feil, i hvert fall. For alle, når du har kjøpt AVP, så spåner de AVP hver gang. Ja. Dere har gjort noe. Yes, jeg drepte det. Jeg tok det, Robin. Ja, bra. Ja, for da, fordi CS klikket på meg. Ah, fy faen, jeg får ikke beveget meg. 12 points for nitrogen enemy ute. 8B hover. Hva faen, Daniel er det fordi Daniel er sånn herp som bruker neg og sånn? Jeg bruker pistol. Nei! Åh, det er det du kola meg. Dere må skype hver gutta. Vi får jo ikke bytte. Vi prøver å bytte, men vi får ikke til. The Viperid has expired. Ja, for dere rurer på dere. Nei! Og så døde jeg igjen. Dette er litt sånn... Nei! Det er den verste pingen av alle, og sånn. Nei. Come on! Heldigvis ikke på høy pinga. Får du ikke til det? Jeg vet. Nei! Nå skal jeg prøve... Nå har jeg AVP, tror jeg. Yes, da drepte jeg han. Han sto rett foran meg litt. Hvem var det jeg drepte? Jeg glemmer at jeg ikke skal bevege meg. Ja, det var meg, men det er ikke noe avfett. Det er en SCAR 20. Ja, hallo, dere har jo ikke... Nei! Jeg får ikke...
kanin. Da var det. Ja da. Er du bare på Havar? Nei, bare at CS er så... Det har klikket på meg. Det har skjedd noe. Jeg får ikke beveget meg, liksom. Nei! Eller jeg får beveget meg. Nå! No! Er det mulig? Ja. Ja, det er mulig. Ja, vent litt, da. Ja, og der. Kom igjen! Åh! Yes! Hei, fittig. Ja, jeg er ikke verdensmester på det her, men jeg har i hvert fall drept noen. Det er i hvert fall... Du har drept noen. Nei, altså det er det. Jeg er litt dårlig. Jeg er ganske nyb. Ta den da! Han står rett oppi den. Stå opp. Nei! Jeg klarte den nesten, men Robin er så synes ikke god. Nei! Stå oppå der! Det er hacks. Nei, det var ikke hacks. Ja, men... Jeg kan ikke røre på meg, nei. Ja! Det er ikke mye! Jeg hater å spille med dem. Ja da! Oi, det var bra skutt. Wait, CS har klikket på meg. Nei! Jeg er dritt. Jeg er noob. Steven, vet du det? Jeg skjøyt på deg nå. Det kalles en no-scope. Hvem er det som går sånn sakte? Det er Olav. Ja, han går sånn sakte. Plutselig så... Når jeg skyter på ham, så plutselig er han et annet sted. Sånn at jeg bommer. Ja, det er fordi jeg leker. Hva? Er det mulig? Daniel, det er AWP-map. Unnskyld da, jeg får jo ikke bytta hele tiden. Ja. Vi får ikke hele tiden bytta, skjønner du. Der kan du kjøpe et. Skal vi se, han prøver å joine dere igjen, Robin. Ja. Fordi CS klikker på meg. Greit. Nå må jeg hoste. Oi, det var et ganske høyt nys. Ok, jeg prøver å leave og joine nå. Hvorfor? Hva er det med dere? Jeg bare ser et klikk av meg litt. Det er derfor Mac er bedre. Skjønner dere det, eller? Jeg har Mac. Har du? Jeg har Mac, men jeg bruker ikke så mye nå. Mac er bedre enn Windows? Nei. Og det spørs hva du skal bruke nå. Ja. Herregud! To stykker mot meg med nege når jeg bruker AP. Skjerp dere, gutta! Ja, men vi får ikke kjøpt det, Robin. Vi er dårlig, skjønner. Vi kan ikke gjøre noe med det. Og jeg får ikke CS og virke. Nå bare ser jeg. Hvor er det folket da? Det er bare meg og dere. Hva syns du om CSGO, Daniel? Jeg syns det er gøy. Ja. Ikke når vi spiller med de. Jo. Da må du glede deg til det når du skal spille komp, for jeg er ikke noe god når jeg spiller andre ting. Come on. Hvor er det folk? Jeg finner ingen. Ja, jeg kommer! Hvor skal du nå, da? Jeg skal hitte mat. Yes! 16 pawn. Points, mener jeg. Point? Points? Points. Hvorfor er det bare Robin her? Bjørndal har klikket. Ja, men håper du kommer inn igjen snart. Ja, og nå får vi ikke joina igjen. Nei, jeg fikk ikke joina. Jeg tror... Nei. Oi, burde vi prøve å lage en ny lobby eller noe? Vi lager en ny lobby da. Vi gjør det. Ja, gjør det da. Gjør det, da. Da er vi i et nytt game, og Daniel er ikke med nå. Hey, nå kan du plugge deg. Nå kommer jeg til å ha det. Simen! Det er AWP, man! Ja, men! Jeg har ikke AWP! Kjøp da, vet du! AWP, der er AWP. Jeg tror det her er AWP. Jeg vet ikke helt hvordan det ser ut, men... Hvis det står AWP på våpen... Nei... Det er en grønn svær sniper. Det er AWP. Ja, da har jeg den da. Da er det AWP. Jeg har merket det, for jeg dretter det, skjønner. Bonusvåpen? Negev. Neger. Ja. Halvar, virkelig, jeg hadde sikta i hodet til Simon. Hadde du? Ja. Det bildet da. Nei, så kommer det da en oppi der, og så... Nei. Nå har jeg ikke avfellinger. Kan du trykke på B? Simen!
Simen, hvis jeg hadde startet en CSGO, hva hadde du gjort da? Hva hadde jeg gjort da? Er du blitt glad? Hvorfor det, ja? Aner ikke. Så du hva jeg gjorde, Robert? Nei, jeg så det ikke. Nei! Så døde jeg! Jeg knifet, Simen. Ja, det var hyggelig. Ja, nå skal jeg klippe sånn at jeg har det ansiktet, og så blant bakken. Nei! Åh, jeg skulle akkurat å skytte Robin. Jeg slår deg. Du må klippe ansiktet. Hva skal du da? Nei! Hva var det for deg, Simen? Jeg vet ikke, det var bare feil. What? Is that cool on is dominating your ass? Lasso-markering? Ja. Vi filmer, Daniel! Ikke snakk om det midt i filmen, da. Skal ikke rompe? Nei! Nei, det går bra, Simen. Nei. Det gjør jo ikke det. Jeg skyter en kylling. Jeg skjøter en høne. Wow! Det er gøy. Nei! Hjertesløse jævel, du dreper deg ikke. Jo! Så dere det der, folkens? Så dere ikke det der? Nei, Simen. Trykk på F3 en gang, og så se om det da står random weapons off. Ja, det er det jeg har feil på. Ja. Nei, er det mulig? Trykk på F3, Simen. F3. F3. Stod det nå random weapons off? Random weapons are now off. Ja. Ja, ok. Så du kjøper av til neste ting. Jeg falt ned i vannet. Hvorfor sier du sånt? Nei! En minge! Kjøp apen, mamma Simon! Apen? Your viperin has expired! Nei! Hvordan går det an? Hva er det? Hacker? Du hacker? Ja da! Herlig! Herlig! Yes! Nei, han døde ikke! Han døde ikke, jeg trodde han døde! Jeg feirer på forrige og bare igjen! Yes! Feirer han før du døde? Han bare feirer bare sånn, yes! Nå hadde jeg bare bukse oppi. Nei! Fy fader og så, Olav! Nei! Bare... Nei! Ja! Sånn! Åh, jeg hadde en liv. Ja! Alle var nesten også. Yes, du dreper jo alle! Er det noe med det vi har? Nei, så kommer han forbannet og fant dere med! Åh, nice! Så han bruker bildet. Nei, det var bra. Og du bruker den? Du må ha 64 ganger 64. Ja, jeg må skru av om 2 minutter. Jeg må skru av på minutter, gutta. Ja, jeg må skru av snart, ja. Hvorfor det? Kan du ikke spille mer? Pixel person, eller hva? Ja, kom an. Yes! Yes! Pappa skal ha PC-en, så jeg må skru av. Men jeg går tilbake litt. Nei! Så du det sånn? Nei. Det var nesten trickshot. Det eneste jeg så var at jeg drepte deg. Jeg skal prøve å bli med i face av trickshotene mine. Nei! Kan jeg være med? Ja, da må du prøve med trickshot da. Nei, jeg drukner. Ola, prøv med trickshot. Ola, se da. Vet du hvor nærmere det var at jeg skjøter deg? Nå. Hvor er de? Der. Nei! What the fuck? Da var det Fantorangen som vant, og det var Robin. Da tror jeg vi skal ha det, så gjerne dele dine vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå, Blinde, liksom så. Ha det!